Dette er draften hvor vi kun skal velge spillere basert på talent, alder, ja, rett og slett det yngste. Mer draft-utfordringer? Ja vel, det skal du få, men da må du legge en tommel opp her og nå. Vil du ha også karrieremodus snart? Ja vel, da må du abonnere nå. Vil du ha mer innhold generelt, og du vil ikke gå glipp av det, så trykker du på bjella nå. Gjør du det, så får du en av dem her. Og ja, bruk ytringsfriheten din til å kommentere rett nedenfor her og nå på hva slags utfordring jeg skal ta neste gang. Ok, å nei, hva faen, jeg har jo en draft. Jeg har jo laget en draft fra jeg streamet, da tok vi basert på Instagram-følgere. Sånn. Boom. Vær så god. Vet du hva? Det jeg gjorde nå, gjør at jeg får god karma, slik at vi pakker en sånn der Foot Festival. Jeg vet ikke hva kampanjen heter. Vi får det Hazard-kortet. Hazard? Havertz-kortet, mener jeg. Jeg undres meg om jeg, men faktisk skal teste noe helt nytt. Teste en 3-4-3. Eller skal jeg være ekkel og spille 5-2-1-2? Altså, jeg kan ikke velge femmer bak i juni. Jeg skal teste noe jeg aldri har spilt før. En 3-4-3. Det er offensivt, og det liker jeg. Yngste mann. Wow, det er ikke så... Det er ikke så veldig mange unge her, men her står jeg ganske blank på hvem det kan være. Jeg har en følelse på at det kan være enten Mané eller Casemiro. Aubameyang 1989, Leva 1988, Mané 1992, Hazard 1991, filleren, Kasse 1992. Ok, så det står mellom Mané eller Casemiro, men da må vi ta det litt mer spesifikt, nemlig fødselsdato. Casemiro 23. februar, Mané 10. april. Så det vil bety at vår første spiller, det blir Sadio Mané. Det er greit det. Det som er dumt med formasjoner er jo chemistry, og herregud. Ok, venstre midtbane, vi må bare få til Premier League-lingsa fort som fy. Rashford er ung. Ah, jeg frykter det er Grealish, men jeg håper Rashford. Rashford, 1997, 92, 95, 95, ok! FTP, få det på, det er Rashford. Den er genial, det er helt nydelig Rashford der. Skal vi ta venstre midtstoppen og bygge videre Premier League? Det er jo ikke så mye unge talenter her da. Otamendi, 88, 84 på Cellini, 90 på Paulista, 87 på Piqué, og 93 på Zimmermann. Ok, da blir det en liten Walker Zimmermann. Og vet du hva, det her kan bli ille, ass. Vi flytter oss på andre enden av skalaen, nemlig HV og høyre flanke. Berghuis, Di Maria, Porto, Messi. Ok, det er nok Berghuis som er 90... Åja. Jeg trodde faktisk det var mye yngre, ass. Bergos 91, Di Maria 88, Porto 92, så han er yngste mann til nå. Bernardo Silva 94, og Messi 87. Ok, så blir det Bernardo Silva. Det er ikke så dumt det med tanke på den Premier League-linken vi har begynt å lage oss. HM, Premier League, noe lekkert, noe ungt, noe bra. Å, herregud. Angel Correa 95, 97 på Ludovic Blas, 97 også på Victor Tyskanekov. 95 på Chucky, 91. Ok, Ludovic er faktisk født på nyttårsaften. Det er stilig. Victor derimot er født litt senere, så da blir det faktisk Ludovic Blas. Det må være litt kjipere egentlig å ha født en dag før man blir 98'er. Ja, det må være skikkelig ille. På en side forbanna bra, og en annen side forbanna dårlig. Det er bra når du blir eldre, når du ikke vil bli gamlere. Og det er helt jævlig å ha født sent på årene når du er på en måte ung. Når liksom, ja... Holdt på å si noe helt annet, men når man kan ta lappen. Så, ok, Ludovic Blas, du er min høyre midtbane. Det hjelper ikke en dritt på Chem, men det får gå. Da går vi på SM. Noe ungt, noe godt. Frenke, ungt og godt. Eriksen. Når jeg først fikk Eriksen, må bare ta kort om det. Når jeg spiller inn det her, så har jeg akkurat vært en dag siden Eriksen falt om, og wow, det var faktisk noe av det jævligste jeg har sett i hele mitt liv. Som mange av dere vet, så har jeg selv slitt og sliter med hjertet mitt, så det å se Eriksen i går, det var helt for jævlig, men ut fra det jeg har i hvert fall lest nå, så går det bra med han, men uansett, skrekkende jævlig å se på. Legg en like for Eriksen. Gjør det. Alder, Frenkie, 97, De Paul, 94, Fajer, 88, Eriksen, broren min, 92, og Paul Pogba, 93. Ok, en liten Frenkie, det er bra med tanke på spiller deg, men Chem, derimot, filleren da. En Pogba hadde jo vært genialt. It's hope in the hanging snore, og... Tarap, 89, Ndombele, 96, 86, 88, 88, greit. Da blir det en Ndombele, det er egentlig ganske greit. Åh, jævlig irriterende at jeg ikke fikk Pogba, stas. Stronglink fra Pogba til Rashford, og holdt en stronglink mellom Pogba og potensielt Ndombele, så det er jævlig shit. Kai videre, Albiol, 85, Lindeløv, 94, Paulista igjen på 90, og Jeremina på 94. Da er det. Jeremina er født 23. september, og Lindeløv er født
17. juli. Det vil bety at vi må gå for Jeremina. Det her, ja, det her er våre bankers, det er for faen da. Av Serbi, 88, 87, 90, 85, 00, ærlig talt. Finner ikke yngre, og den er fin, den er veldig sterk. Da kan vi gjøre, vi kan ikke gjøre noe. Vi fikk faktisk 10 pluss i Chem, og det er jo strålende, det er på 60. Keeper, filleren selv ikke tatt keeper, det burde jeg ikke vente med. Hennessy, 87, Prim, 92, Korupski, 91, Adam, 87, 86. Nei, jeg begynte på hva jeg sa. Ok, det var Mattia Perin, så begynner vi på reservene. Haaland! Oi! Jeg vil helst ha Kent, for Haaland kortet inform, det er ikke bra. Generelt, Timo til season kort Haaland er heller ikke bra. Men, vær så snill! Nei, det er jo Haaland. Det er Haaland, for Kent er 97. Det vet jeg faktisk. Haaland 0-0, Royce 89, 97 på Lautaro. Kent er 96. Ok. Ok, da blir det inform Haaland. Hipp hurra! Hipp hurra. Vær så snill, Neymar. Neymar 92, 88, 90. Ok! Jeg trodde han her kanskje var yngre, men det her er lovbratt. Nå er Neymar yngst. 87. Se med om dette. Oi, her var det mye lekkert. Davidsson, 91. 96 på Valentin Rossier. Pozuelo, 91. Salah, 1992. Og Jonathan Vieira. Ok, da blir det denne Valentin Rossier. Ja, det kan jeg i hvert fall si med en gang. Det er ikke sånn brått da. Det er synd, for det er det vi trenger, men fader så mye høyrebekk vi får. Casemiro, 92, samme brotta. 1977. 91 på Hazard, 96 på Francesi, og 94 på Domenico Berardi. Ok, Francesi er jo en god spiller, så det er jo bra med tanke på at vi kan bytte han inn, for vi kan vel ikke gjøre noe annet ellers. Jeg kan faktisk gjøre sånn for å gjøre noe annet da. Nei. Guerreiro, 93. Alba, 89. 94 på Cancelo. 90 på Benjamin André. Og 94 på Domenico Berardi. Da ble det... Hvem ble det der egentlig? 94, 2 på 94, Cancelo 27. mai, og 1. august på Domenico Berardi. Ok, da ble Domenico Berardi, den er ikke, jo den er ikke bra. Ok, vi burde få noe som kan hjelpe oss godt her. Dette hjelper oss ikke særlig godt, men Celik 97, Jan Borrell 91, 87 på Morales, det er synd, for han var beste spilleren vi fikk. Hazard 93, og Mignolet 88. Jeg har fått utrolig mye høyre bekker. Det er helt utrolig faktisk mye høyrebekker jeg har fått. Men vi må få noe bra, vi må noe som kan carry det greiene. Dette er jo ikke carry. Oshibe 98, Dordevic på 94, Lorente på 95, 84 på, ja, Nicolas Depreville. Ok, da blir det Victor Oshibe. Det kan være greit det, altså får vi boost opp det der i hvert fall. Så får Kessi 6 i Chem, det er jo strålende. Så er jeg 6 i der. Får Kessi 6 i Chem. Ok. Pauli, 89, Ndidi, 96, 89, 97, 88, Nicola Barella, dette er ikke bra, hans boys. Reece, nice, Jaden, det må være Jaden, nei, Reece har 99, jo, Jaden er 00, 95, 88, ok, carry, Jaden, nydelig, den er superviktig å få deg, jeg burde få spilt dem en gang for å ha gjort noe her da, gjør sånn, Haaland der, fy fel. Ok, siste keeperen. Kan vi få noe her da, Montro? Sommer, Neuer og... Jeg trenger ikke å se. Her er det selvfølgelig Future Stars luen min som er yngst. Hva får når resten av gutta her er... Ikke pensjonister, men ikke langt unna. Ok, Lunin, det gjør ikke en dritt med keeperplassen. Ta Berardi der, så får vi opp til 77. Ok, det ble ikke så halvgærent. Det endte opp i hvert fall på 84 i Chem, og planen er følgende. Gjerne kommenter forresten om dere ser noe som ikke jeg ser, angående noe som du kunne løst dette bedre. Fordi det har jeg erfart. Dere klarer å se ting som ikke jeg klarer å se, men det skal ikke så mye til. Men jeg tenker i hvert fall følgende. Vi kan ikke spille med Braut, for Braut er ikke god på FIFA 21. Sorry Braut, det er du ikke. Du er helt... Så ok, da er det egentlig bare en ting å gjøre. Det er å holde FOCS. Hva blir det? Jo, det blir Paukes. Så da får vi ta med dette hjemme. FC Arde. Det er ikke det beste laget jeg har sett, men uansett, det er en Mbappe der, og Mbappe er alltid farlig. Sami Prime, stilig. Bra midtstopperpar, bra keeper. Ok, hvordan spilte man FIFA igjen? Det er spørsmålet, men jeg tror jeg skal... Come on, let's go, man er veldig bra. Skal vi prøve å spille bra FIFA her nå. Haaland, første du skal gjøre det da. Bra Rashford, der er du på. Opp, det er Haaland. Kom igjen da, Haaland, din treige prøkk, ass! Jeg nesten ser for dere bare sparket ballen her for å få over Haaland. Til Haaland, bare sentre ballen, Haaland! Din trøkk, altså! Veldig bra løst her, Rashford. Endelig får jeg gjort byttene mine. Oi, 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 oi.
Jaden, baby! Oh, nesten. Bra, Johans. Bra, focus. Og der kommer første konteringen for dagen, og som vanlig slipper vi inn på kontering. Takk! Bra, Johans. Jeg kan advare at dette kan bli temperament på meg i dag, altså. For gameplay er... jeg skal ikke si hva det er. Det er mindre bra, og da sier jeg det på en veldig barnevennlig og fin måte. Den musikken jeg har i øra, det er helt kaos. Jeg er så mett på straffer, det er faen ikke lov. Jeg skulle til å synge Look What You Made Me Do, men det fikk jeg ikke gjøre. Ferdig. Dundley Dons, Mani, Havertz, Didn't You Cry Moments. What da for et lag? Oi, det ble gøy å spille mot Havertz da. Det kortet vil jeg ha, ass. Ok, men en Chelsea-fan, da spiller du forhåpentligvis fin FIFA. Og sånn, banken ut. Hva i all verdens navn rike? Hva i all verdens navn rike er det som skjer, gutta krytt? Ja vel, bebe! Den er grei! Å, herregud. Kontre meg, jeg blir fan! Fokus nå, mann. Fokus nå. Kom an, fokus nå. Så der er scoring, det der er FIFA! Ikke pisse da, jeg slipper på! Møkk, ass! Kom an da, Jonas! Jeg ser at han flytter keeperen 3 år før han faen var skyter! Den trekantpassningen, hvorfor kan ikke den bli glitchet forbi som de gjør hele tiden med meg? Skjer, bror? Skjer med det touchet? Denne kampen her, den ble jeg sur på. Beklager for det. Jeg beklager faktisk virkelig for det. At jeg ble veldig sur på kampen der. Men for all del, GG til han. Men nå, semifinale. Der er endelig kommet en ikke noe gjest da nå. Nei! Nei! Yes, du trykker runding! Åh, en sånn der festival og gris som har festival og rente. Prime moments i Dan, en Richarlison, en Rashford og bra forsvar. Og det er en gjest. Robbie Williams, I just wanna feel! Oh! Since when kan man gjøre det der på FIFA 21? Spillet med mest AI-blocks av alle FIFA-spill! Robbie Williams, nå må de med styrke, ass. Kom igjen, den der er så stygg! Den er så stygg! Hvorfor skårer jeg på sånne stygge skåringer? Trek opp abuse med asj, ass. Nei, jeg hører på noe. Jeg hører på Elton John i øra. Fælig, da. Woo! Wow! Gutta da! Elton John! My man! Vet du hva? Jeg er så sikker på at naboene kommer til å feire så det synger den dagen jeg flytter ut. Elton? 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 Oh, Johan, snart er on fire, ass, bebe. Hva gjør du, bryr? Hva gjør jeg, bryr? Hva er det jeg gjør for noe, mann? Hvorfor skårer jeg på så mye piss? Jeg blir jo sur når jeg skårer, for jeg skal bare pisse med henne.
Triangle pass, gutta. Woppa, woppa, ferdig. Triangle pass, triangle pass, triangle pass. Men uansett, Robbie Williams øra, helt nødvendig. I just wanna feel! Åh, Robbie Williams, ass, broren min. Let's go. Triangle, baby. Triangle, baby! Woo! The power of the triangle passes! Og woppa! Og woppa! Hva var det jeg akkurat så? Ja, det var en e-blokk. Det var det jeg så da. Ja, for en kamp. 6-4! Vi er i finalen med den yngste draft-utfordringen du har sett. Like om det ikke er så mange unge spillere i draften, men jeg liker den utfordringen. Peng Ting FC. Det her er ikke den beste draften jeg har sett. Det vil bety at motstanderen er veldig god. Ok, det første vi alltid gjør er å banke ballen ut slik at Haaland og Co. blir byttet ut. Jaden, baby! Åh, jeg liker det jeg ser, jeg liker det jeg ser. I droppet på Elton John! Åh, hører han altså. FIFA 21 er jo faktisk jævlig gøy så lenge du hører på bra musikk. Ordentlig Hall of Fame-musikk. Camp Dead City! Er det det? Er det den sangen der? Jeg tror det er den sangen. Jeg føler den, ass. Den er i godt humør. Bare ikke bli kokke nå. Jeg vasker deg, mann! Sett på vaskeprogrammet! Vaskemaskinen går! Hvor er det du skal? Åh, ferdig da! Herregud. Robbie Williams i øra. Herregud, det er maskinen, ass. Nå går det da. Ikke bli kokke nå. Ikke bli cocky nå, Jons. Ikke bli cocky. Ikke bli cocky. Ikke bli cocky. For du skal ta en trekantpassning der, og den går. Det er bra nesten nå, ikke? Men det... Wah! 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 Erku, ja, bror. Jeg begynner å få lavt blodsukker også her nå. Åh, bror. Sa! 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 Svare feil! Åh, i droppet! Åh! Hvor skal du? Hvor skal du? Åh, ok, ok. Takk da. 3-1, 4-3, 6-4, 4-1. Ikke én kamp til å holde nullen, men det driter jeg i. Sånn kan det nå gå. Gi meg noe lekkert. Gi meg noe mais. Ikke noe mais, men noe nice. Det der er ikke nice, eller det er greit. Det er faktisk bedre enn jeg pleier å få. En megapakke og en... Jeg har faktisk litt packs her, så da blir det en liten light pakkeåpning her. Tross for at det er blitt midten av juni, så vil ikke dette spillet belønne meg med god packløk. Men samme av det, du kan belønne meg med at du trykker like, og at du ser på en av de to videoene her. Så med det, ses vi. Kommenter hvilken utfordring du vil jeg skal ta neste gang. Så, hasta luego.